I thought I had it all together, but I was led astray the day you walked away. You were the clock that was ticking in my home. Changed my state of mind. Love so hard to find. Det beste med lokallag? Fellesskapet. Ja, det er deilig. Mye bra folk. Veldig møtekommende. Og det er et behagelig nivå på idretten. Det er et nivå for alle. Det er bra hvis du er dritdårlig, det er bra hvis du er god. Så du kan, altså, sporten kan være helt revet, men du har det likevel drittgøy. Ofte assosiert med noe som skjer inni en hall. Men vi har for eksempel samlingene våre ute rundt et bål der vi bader og koser oss. Og så har vi også arrangert akkodisko og dratt i gang morgenbad. Så krikk er ikke alltid det man tror det, men man kan gjøre det til det man har lyst til at det skal være. Koser du deg på leir? Bli med på et lokallag og få leir hele året! Og det er trygt fordi vi har Jesus i ryggen. Ja. Go Jesus! Go Jesus! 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 Yes, baby!